Elling, du er vel favoritt, regner jeg med. Og sett på værmeldingen, vet du hva som blir, hvordan morgendagen blir? Ja, det ser jo veldig flotte forhold ut så langt. Men vi sånn, det er små marginer både på tid og utbredelse av vinden, så jeg tror vi skal være forberedt på at det kan bli andre forhold enn akkurat det værmeldingene sier da. Ja. Så. For det den sier at det blir en fin søndagvind i starten, inntil i natt til fredag, hvor det skjer ting. Ja, og så ser du at litt syd for selve banen, så trøkkes det på med en god del vind. Og det er klart at hvis det smeller litt lengre nordover, så kan vi få oss en del overraskelser. Ja. Så, nei, vi får se. Ja. Men hvor ser du at race kan bli avgjort da, i hvert fall første løp? Nei, basert på den erfaringen jeg har, så tror jeg at vi må seile litt på de andre båtene. Altså de siste årene nå, så er jo Gladlaksen har jo valgt å seile litt annerledes enn felt, og nå er ikke hun med i år, tror jeg. Men har virkelig skårt på det, så jeg tror at det er faktisk litt i denne regattaen litt sånn farlig å seile egentlig på værmeldingen nå. Jeg tror det er mer å gjøre litt vurderinger av der banen her, der båten her. Så heller prøve å... Men det er spådd litt regn og litt torden og sånn også, i hvert fall temperaturskift og sånn i natt til fredag. Ja, men heldigvis de som har oppe til tentamen i ferderen. Ja. Så det betyr at regn, det er ingenting. Så. Men det kan skape litt vanskelige situasjoner da, du må følge med litt på byger og sånn. Ja, helt klart, og det kan både drepe vinden, og det kan jo også gjøre at man kan lenke inn en del gode bananer. For særlig både underbu og overbu, så nei, det blir veldig moro. Bra, lykke til! Tusen takk!